I dag har vi tatt turen til Ulsrudvannet og ut i naturen. Det ikke helt tilfeldig. For i dag skal vi snakke om tro og vitenskap. Begge disse vil si oss noe om den virkeligheten vi ser rundt oss. Men snakker tro og vitenskap om den samme virkeligheten? Med oss i dag så har vi søster Katarina, som er både nonne og forsker. Kan ikke du fortelle oss litt om deg selv? Ja, jeg er da søster Katarina, er ordenssøster, dominikanerinne, og jeg bor på Katarina hjemme i Oslo. Jeg har bakgrunn da i eksperimentell partikkelfysikk, har jobbet med forskning i en rekke år. I dag jobber jeg også med naturfagsundervisning og utdanning av lærere, også mer formidling av fysikk og naturvitenskap. Var det forståelig? Var det fysikk handler egentlig om alt det materielle som er rundt oss. All materie som bygger opp både det vi ser og ikke ser, og krefter som holder det hele sammen. Så det handler om det aller minste som vi ikke kan se, men som vi må ha ulike hjelpemidler for å måle, som for eksempel radioaktivitet, til det aller største. Soler eller stjerner som vi ser ute i nattehimmelen, det beskriver vi gjennom fysikk og de andre naturvitenskapene. Det er nitrogen i glasset her. Vi koblet det til en spenningskilde, høyspenning, kanskje opp mot 6000 volt. Begynner det å suse litt her. Der ble det. Da er det nå en strøm av elektroner gjennom dette røret som eksiterer atomene, altså gir dem energi. Og når de da gir fra seg energi igjen, så kommer det ut i form av lys, og det er det lyset vi ser. Her var det jo fint. Kanskje vi skal sette oss ned litt? Ja, la oss gjøre det. Du ble jo kjendis når du var med på dette CERN-prosjektet, som skulle finne gudepartikkel. Hvordan kan egentlig en nonne være med på noe sånt? Ja, altså det Hva drev dere egentlig med? Ja, det med kjendis får man ta med en klype salt. Altså. Men det vi holdt på med i eksperimentene på CERN var å kollidere partikler med veldig høy energi. Og den energien gikk med på å gjenskape tilstander som var i universet en brøkdel av et sekund etter at det hele startet. Og i disse ekstreme forholdene så håper vi å finne nye partikler, og da blant annet denne såkalte gudspartikkelen. Men dette med at det var en gudspartikkel, det er jo et navn som journalistene egentlig har gitt denne partikkelen. Egentlig så heter det Higgs-partikkelen. Og den ble jo funnet da i 2012 og har en veldig viktig rolle i å på en måte si oss noe om hvordan naturens grunnleggende byggesteiner og krefter fungerer. Vi får ofte inntrykk av at det ikke er plass til tro i naturvitenskapen. Bare du er smart nok, så trenger du ikke Gud. Er det vanlig for fysikere å tro på Gud? Ja, altså blant fysikere og naturvitere generelt, så finnes det som blant folk flest både troende og ikke troende. Og det er slett ikke uvanlig at det finnes altså, troende naturvitere, fysikere, mange av de er også kristne. Og gjennom historien så kjenner vi store navn som Copernicus og Galileo Galilei, Newton. Men også i dag, Georges Lemaître var en av grunnleggerne av Big Bang-teorien. Og Francis Collins ledet av dette store prosjektet som kartla det menneskelige DNA. Så det er bare noen eksempler. Men tro og naturvitenskap, er ikke det to forskjellige ting? Snakker vi om den samme virkeligheten? Ja, det gjør det. Og jeg tror i det du sier ligger nettopp nøkkelen til det. De beskriver samme virkelighet, men en virkelighet som vi som troende tror har både en fysisk, materiell side, som da naturvitenskapen utforsker gjennom de metodene og instrumentene vi har, ikke sant? Mikroskoper, teleskoper, alt dette her. Sånn. Mens troen han retter seg mot Gud og spør mer spørsmål av typen hva er meningen bak det hele? Sånn. Hva er sammenhengende i det hele? Troen stiller mer spørsmål av typen hvorfor? Sånn. Og mening og forklaring gjennom hvorfor-spørsmål. Så de stiller ulike spørsmål, og
søker forståelse på ulike måter, men det er den samme virkelighet de prøver å forstå. Men når det gjelder skapelse og Big Bang og evolusjon, så virker det som at tro og vitenskap har to forskjellige historier. Er de i konflikt med hverandre? Hvordan kan vi forstå det? Naturvitenskapen gjennom Big Bang og gjennom evolusjon, ikke sant, er nettopp en historie som forteller hvordan universet, etter hvert planetene og livet har oppstått på jorden. Sant? Og de har nettopp en historie, en sammenhengende forklaring. Og mens troen spør mer om hvorfor. Skapelsesberetningen i første Mosebok forteller oss en historie som har et helt annet budskap. Og hovedpoenget er å si at Gud skaper, og Gud skaper alt. Og at Gud skaper alt godt. Og Gud gir en orden og en skjønnhet i hele skaperverket. Og Gud skaper mennesket med en spesiell plass i dette skaperverket og et oppdrag. Denne fortellingen gir oss mer svar på spørsmål av type hvorfor? Hvorfor finnes det en verden, og hvorfor har vi den naturen og menneskene i den naturen? Så tro og vitenskap forteller to forskjellige historier, sånn det ser ut. Hva vil du si til de som mener at man må velge den ene eller den andre? Nei, det er det som er poenget. Du kan nettopp tro på begge to. Og det er det som er viktig. Begge to har noe viktig å fortelle oss. Så jeg mener at, og det mener også den katolske kirke, at både tro og vitenskap er noe vi kan ta inn over oss og tro på og anerkjenne. Og det gir oss et grunnlag for å søke Gud, og søke Gud i skaperverket og i vår egne liv. Mange tenker at tro er bare gamle myter og overtro. Som forklaringer på fenomener man ikke forstod. Men at vi i dag har vitenskapelige forklaringer som gir oss et riktigere bilde av virkeligheten. Trenger vi fortsatt tro? Ja, helt klart. Denne lengselen som er i mennesket etter de dypeste sammenhengene og etter en relasjon med noe som er etter et vennskap med noe som er større enn en selv, etter Gud. Den ligger der fortsatt og vil aldri kunne på en måte erstattes av en naturvitenskapelig forståelse. Så det er to forskjellige ting, og jeg tror vi fortsatt trenger begge to i livene våre. Skal vi rusle litt videre? Ja, og ha noen fine steder på andre siden der. Så. Jeg synes det er veldig fint å komme seg ut og gå tur. Bruke sansene. Mm. Naturvitenskapen utforsker jo det vi ser rundt oss, det vi kan ta og føle på, måle og veie. Hvordan kan vi si noe om det vi ikke kan se eller måle? I naturen så finnes det jo også mange ting vi ikke ser direkte, ikke sant? Og derfor så har vi instrumenter og sånt. Men vi mennesker, vi er jo utstyrt både med sanser, ikke sant? Og det som hjelper våre sanser, instrumenter. Men vi har også en fornuft, som kan utforske de dypere spørsmål, også det som kanskje ikke helt er fysisk. Og vi har en tro. En tro som søker å forstå. Ikke sant? Så dette med å forstå og søke kunnskap, også om det som er ikke fysisk, det er jo noe av også kjernen i troen. Jeg tror fornuften er jo kanskje noe av det som kan bygge bro mellom denne nysgjerrigheten som vi opplever i forhold til naturen, sant? Og den nysgjerrigheten vi også kan erfare i troen. Ikke sant? Hvem er Gud? Hva er meningen? Hva er de dypeste meningene? Og hva er sannhet? Sannheten, ja. Det er et stort spørsmål. Ja. Kanskje vi skal snakke litt mer om det? Du nevnte sannheten, og det å søke sannheten. Er det ikke litt skummelt å søke sannheten gjennom vitenskapelige metoder? Kanskje man gjør oppdagelser som kommer i konflikt med, som utfordrer troen? Jeg tror ikke vi har noe å frykte fra vitenskapene, og,
Fordi Gud har gitt oss fornuft, Gud har gitt oss sanser, og på mange måter sagt at vi skal bruke dem for å utforske verden, og også søke Gud gjennom de mulighetene vi har. Og Gud er sannhet. Så når vi søker sannheten på disse ulike måtene, så tror jeg vi aldri vil ende opp med en konflikt. Vi hører ofte at kirken i historien har vært mest opptatt av å beskytte sitt monopol på sannheten. Og at den har undertrykket vitenskapen. Hva vil du si til det? Rent historisk så er det jo nærmest tvert imot. Det var jo nettopp kirken som var med å grunnlegge universitetene og støttet opp om utvikling av forskning, altså vitenskap, fra middelalderen og fremover. Så det var universitetene og kirken som samarbeidet veldig mye før noen av disse vitenskapsgrenene utviklet seg mer til selvstendige studier. Men så dette bildet av en krig mellom kirken og vitenskapen og liksom sannheten er egentlig en myte og sterkt overdrevet, og særlig i en del populær kultur, enkelte filmer og sånn. Historisk så har det heller vært at kirken har drevet frem universitetene og vitenskapen. Er det andre forskere som spør deg om tro, eller som undrer seg over om det kan finnes en Gud som har skapt verden? Flere kolleger som, også, som ikke selv er troende, men som har respekt for at jeg er et troende menneske. Og det synes jeg er en veldig god ting. Så man skal ikke tro at alle er ute etter å, liksom, å kritisere en. Men det er noen forskere og aktive forfattere som bruker nettopp naturvitenskapen som en slags bevis mot troen. Og der tror jeg det er viktig å kunne vise at naturvitenskapen har sine begrensninger. Naturvitenskapen er ikke ment å svare på spørsmål om Guds eksistens. Så det blir kanskje litt sånn misbruk av naturvitenskapen å holde den frem som et slags bevis mot Gud. Men mirakler, de dødes oppstandelse og så videre, er ikke det i strid med naturlovene? Jo, det er jo nettopp derfor vi kaller det mirakler. Sant? Men hvis vi tenker at Gud er skaper og har skapt naturlovene, så står han også over dem. Men Gud gjør jo ikke sånne tilfeldige ting for å liksom, ha lyst til å gjøre noe. Men det er jo en mening bak miraklene. Gud sier noe om seg selv og om sin omsorg for menneskene. Sant? Og så har vi jo oppstandelsen, som ikke bare er et mirakel, vil jeg si, men et mysterium. Et mye, mye dypere spørsmål. Sant? Som, hvor Gud virkelig åpenbarer seg for oss. Og vi kan jo bruke fornuften langt på vei til å kanskje se at kanskje kan det være noe bak alt dette her og alt det vakre og skjønne, ikke sant? Men Gud, vi trenger også åpenbaringen for å gripe eller komme nær noen av de dypeste sannhetene om Gud. Og oppstandelsen og dette mysteriet at Gud ble menneske og døde og stod opp for at vi alle skulle ha liv, det er noe Gud åpenbarer i Bibelen for oss. Og på den måten så utfyller Bibelen, åpenbaringen, også det fornuften sier oss. Ikke i strid, men i samspill. Tusen takk for samtalen og for turen. Takk for den, ja. Og til konfirmantene. Tro og vitenskap går altså fint hånd i hånd. Man skal aldri være redd for sannheten, men søke den, både gjennom troen og gjennom vitenskapen. Det er skrevet mange bøker om tro og vitenskap. For konfirmantene så anbefaler vi å lese litt videre i UCAT-boken, som fås i St. Olav bokhandel, hvis du ikke allerede har den fra før.